I denne episoden av Dyrepasserne. De utrydningstruede damfroskene skal tilbake til naturen. Ikke alt går som det skal når minigrisen skal få unger for første gang. Og keisertamarinen trenger øyeblikkelig hjelp av veterinærene. Michaela, har du mulighet til å komme opp nå? I naturen er det bare de sterkeste som klarer seg. Og alle må være den beste versjonen av seg selv hvis de skal ha en sjanse til å overleve. Men noen ganger trenger også dyrene hjelp utenifra. Og da er det godt å ha en dyrepasser i nærheten. Michaela, kan du høre Tanja? Du, det skjer et eller annet veldig rart med keisertamarinen. Har du mulighet til å komme opp nå? Ja, så gikk vi inn for å gi fokus til keiseren, og så ser du at det er et eller annet som kommer ut av bakporten sin. Og nå er det jo rett over en måned siden hun spontanrapporterte. Så det kan jo være hun har fått noe etterskader av det, så nå skal vi prøve å få inn i et bur kjapt. Og så må hun ned til veterinærklinikken. Katja, gidder du gå inn, og så på benken så står det en sprøyte, og så står det en skål med noe væske i. Det er honningvann. Gidder du å trekke opp noe til meg? Den er mor. Det ser ikke bra ut i hvert fall. Hva i all verden er det du holder på med, mor? Det gikk veldig fint. Kan noen kolla opp Michaela og si at vi er på vei ned til klinikken? Hvor vil du ha det svære burde, Henrikke? Nei, jeg bare setter på gulvet. Da er det klart for å gasse. Ja, Michaela. Jeg har tak sånn. Jeg tror denne blir vanskelig, Rikke. Det er endetarmen som har brettet seg utover og har kommet ut gjennom rumpeholdet. Og den ser veldig slimmig, den ser veldig irritert ut, så her behøver jeg hjelp av Rolf Arne å vurdere denne situasjonen, for det er ikke noen veldig enkel sak. I barnas Afrika bor det mange forskjellige griser, store og små, mørke og lyse. En av disse er en minigris, som aldri har fått unge før. Det vil dyrepasser Monica gjøre noe med. Nå har vi hatt besøk av to guttegriser, som vi kaller for Råne, da, her en stund på Barnas. Og de er jo da ute her på morgenen for å flørte litt med jentegrisene. Skal du ut og se om de var noe? Hun flørter litt. Han er jo rundt og prøver å sjarmere purka. Han tråkker og det skummer av munnen på. Han skvetter litt og tisser litt rundt forbi. Han er litt i tvil, ser jeg, og han er sikkert litt redd for at hun skal snu seg og ta han av hvis hun ikke vil. Helene har jobbet lenge med dampfroskene. Ja, fikk han! Yes! Som nesten forsvant helt fra naturen vår. Nå har det gått over et år, og froskene har blitt nesten dobbelt så mange. Og endelig skal damfroskene få komme tilbake til naturen. Det er litt rart, det er jo. Nå har vi hatt det her så lenge. En får jo et forhold til det. Så det er jo rart, men det er jo mest godt. Men ja, tipper det kommer til å være litt tomt når en kommer her i morgen.
Fint, skal vi se dere klare. Ja, bra, fint. Ja, hva skal jeg si? Det var en livlig dame. De skal sette ut 6 voksne og 25 små frosker. Det er dobbelt så mange som det finnes fra før i hele Norge. Før vi skal sette ut damefroskene, så vil vi være sikre på at vi klarer å kjenne dem igjen. Så derfor så tar vi og tar bilder av mønstre de har under maven. Fint. For dette, hver frosk har helt karakteristisk mønstre under maven. 9,61. Det er en 2, tenker jeg. Mm. I boks 4. Da har vi det. Da har vi alle froskene. Det er alltid boks. Ja, rett og slett. Det, blodsporet har kommet innenfor de siste 3 kvarterene. Ja. Det var ikke noe normalt i går. Jeg hadde det ikke i går, men jeg har ikke hørt at det var noe normalt i går. Når den biten av tarmen kommer ut, så klemmer det av noen blodår og sånn, som gjør at du får en veldig hevelse. Dette er en løsning med veldig mye sukker, sånn at det vil trekke ut vann fra tarmen. Vi må få ned den hevelsen først og fremst, for å se om vi kan få puttet inn igjen dette her prolapset. Hvis det blir skade på denne slimhinna her og denne tarmen, så er det farlig. Vi får prøve å jobbe litt med denne for å se fra ned, for vi må uansett få den inn. Ja. Jeg tror vi får en til opp, ja. Ja, det er flott. Sirkulasjon som er den store faren. Ja. En gang vi får det litt inn, så blir det litt bedre med blodtilførsel. Vi skal se om vi kan få litt hjelp av tyngdekraften der nede. Sånn. Det skal være greit. Jeg lurer på om vi skal ta et sting der, bare sette, så lar vi det litt mindre. Kristamarin kommer ned med et akutt tarmprolaps. Så først og fremst må vi bare få den tilbake inn. Og det er det eneste vi har foreløpig, som jeg setter galt med han. Det er ikke noe som tyder på at det er noe annet akkurat nå. Jeg er egentlig veldig overrasket hvor fint det gikk, i forhold til hvor forferdelig det så ut når vi hentet henne inn. Men det har jo gått veldig fort. Jeg så jo ingenting blod når jeg gjorde rent på morgenen, og så kommer jeg tilbake 3 kvarter senere, så er det masse blod i hele buret. Så nå blir hun jo her, frem til de føler hun er god nok til å komme opp igjen. Det er rundt 4 måneder siden rånene var på besøk i Barnas Afrika. Og besøket var en suksess. For minigrisen skal snart få grisunger for aller første gang. Får vi se om vi kan få lurt henne over. Siden hun skal ha unger snart, så er det greit at hun står for seg selv på kvelden. Kan du gå inn der? Å, så fint. Inn der. Ja. Nå var du vel flink. Det er litt greit å ha kontroll på ungene hvis de skulle komme i løpet av natta. Så ikke det er spredd for alle vinder. Så greit. Hun er egentlig sprekkeklar for oss og for unger. Så det kan skje hver dag nå. Så nå har vi begynt å stenge henne på kvelden. Så da kan hun være der inne og slappe helt av. Så får hun mat for seg selv. Hun trenger ikke å styre rundt med alle de andre grisene for å spise. Sånn at hun har den roa over seg til å få kullet sitt. Så bygger hun kanskje reier her nå i løpet av dagen eller i morgen. Alt dette som hun klarer hun til å få på unger. Ja. Litt kjedelig å være alene, ja. Men det var ikke så lenge. Yes, bra den. Da er vi her. Sånn, der var den. I noen få vann utenfor Arendal bor damfrosken. Og nå skal froskene fra parken få komme tilbake til naturen. Jeg tenker jeg prøver å ta en av de her ut på denne siden, og så tar vi og må komme oss rundt på andre siden. Ja. Okay. Det blir jo veldig spennende å se hvordan de reagerer når jeg åpner opp for de, og de skal ut i vannet. På
får håpe at vi i hvert fall har gitt dem så god start på livet som mulig, sånn at de skal klare dette. Da ble det det. Damfrosken var i ferd med å forsvinne fra den norske naturen, og den er ikke alene. Mens vi mennesker har blitt nesten dobbelt så mange de siste 50 årene, har mer enn halvparten av dyrene på jorden forsvunnet, og flere arter har blitt helt utryddet. Artene forsvinner opp til 1000 ganger fortere enn tidligere, og hvis vi ikke tar bedre vare på dem, kan vi ende opp med å miste dyr som orangutang, neshorn og tiger, i tillegg til damfrosken. For at froskene skal få et lite område for seg selv, settes de ut langt fra hverandre, og i flere ulike vann. De nye damfroskene har allerede fått et nysgjerrig publikum. Så kommer en av de som er her i dammen og kikker på oss. Jeg ser bare øynene som stikker opp. Det er jo veldig kult. De hannene som var her bare, det kommer damer! Han prøver å sette seg på. Vi har fortsatt, vi har ikke glemt hvordan det er å være damfrosk. Når de ser at de finner seg greit til rette, så er det jo veldig godt. Så jeg opplever det som en delseier. Men det er jo alt for tidlig å si noe sånn som at vi har reddet dem. Fra grisebingen i Barnas Afrika kommer det noen rare lyder. Nå skal vi henge opp en varmelampe, sånn at de har en grei kilde for å varme seg, men ikke mammaen er der, så de kan krype under den. Det har kommet 3 stykk så langt. Det kan fremdeles komme noen flere. Det er første kullet, så det trenger ikke å bli så mange her også. Spennende. Det er gøy. Det er første gang hun har unger, så da blir det litt moro å se hvordan hun er, faktisk. Om hun er flink til å passe godt på dem og ikke legge seg på dem når hun går ned. Og sprege de ungene etter hvert. Det ser veldig greit ut nå, i hvert fall. Eller komme tilbake igjen senere. Helene og gjengen er tilbake for å sette ut rumpetroll og for å se hvordan det går med froskene de satt ut tidligere i sommer. Hvis vi går ned med det vika der, for det er de grunneste partiene. I disse 3 vannene så er det bare 20 voksne damfrosker. Og så er det de 25 froskene som vi satt ut tidligere i år. Og de vet vi ikke enda mange som har klart seg. Nei, der er det en. Å, det er jo helt fantastisk. Det er en av de vi satt ut. Det hadde jeg ikke trodd. Det var utrolig at jeg skulle få se en av de. Jeg må bare få tatt et bilde. Det er jo fantastisk. Veldig, veldig gøy å se at i hvert fall den ene har klart seg. For det var vi jo veldig usikre på. Nå har hun klart seg i 1,5 måned i hvert fall. Så det ser jo kjempelovende ut. Nå ble jeg skikkelig glad. Nydelig. Åh, se på det da. Knallbilder også. Knallbra. Det var veldig gøy. Strøken. Jeg vet ikke, skal vi prøve å... Sette ut rumpetroll. Få de ut. Stress med... Skal vi se. Nå er det mer enn dobbelt så mange damfrosker i naturen, og hvis alle klarer seg, kan det redde hele arten.
Det virker på rumpetrollene som de har en taktikk at når de blir skremt, så virker det som de legger seg bare helt stille. For å ikke bli oppdaget sannsynligvis av for eksempel rovdyr. Da får vi bare håpe at de får et godt liv. Og hvis 10 av de som overlever og blir til 1 år gamle Frost neste år, da er jeg fornøyd. Ja, veldig fornøyd. Grisemamma har tatt godt vare på sine 4 første grisunger. Men minigrisens første forsøk som mor endte ikke like lykkelig for alle. Det er en som ikke klarte seg. Det er ganske vanlig det at det er noen som er dødfødt. Men det er jo veldig trist da. Var det noe gøy, eller hva er det for noe? Det er vanskelig å se hva som har skjedd her. Det blir litt spekulering. Men jeg tipper at han var dødfødt. Men ja. Det er ganske normalt at det gjerne kommer en som helt på slutten. Ja. Som ikke har fått nok inn i livmoren. Men de andre er i hvert fall i god form. Da får vi ut. Skal vi få litt mat? Nå gir jeg bare litt smertestillende i en drue. Hun har pleid å være veldig greit å ta medisin. Nå skal vi se om hun vil. Hun synes det er litt skummelt her i dag. Skal du ha den? Ja. Ah, sånn, ja. Hun smatter og står inn i det. Skal du ha en til? Nå er hun jo ganske bortskjent når hun sitter her. Hun får lov å spise nesten det hun vil. Fordi at det viktigste er bare at hun får i seg nok næring. Og så at vi ser at det er passasje gjennom tarmen hennes. Så da får hun det hun synes er aller best. Og det er drue, det er de veldig glad i. Når man er syk, da må man ha litt ekstra behandling. Men jeg tror at når hun er så fin i formen som hun er nå, så kan det hende at hun kan flytte opp. Fordi at nå stresser det ganske mye her nede. Når dyra er veldig syke, så pleier de ikke å bry seg så mye om å være her, for da har de mer enn nok med seg selv. Men når de begynner å bli i ganske god form, så synes de det er skummelt å være her. Men du er jo veldig fin i formen, da. For at keiser Tamarin skal trives, lager Tanya til et lite område i junglen, der hun kan holde et øye med en lille ape. Når buren lukker, så er det bare rake ut, få spilt over litt, og så er vi klare til å ta imot. Hei. Hallo. Hei, lillemor. Ja, jeg var tilbake igjen. Så bra. Tror du ikke det blir greit her? Jo, det må det bli. Her er det også litt lettere å holde kontroll, da. Ja. For jeg er jo litt hjemme likevel. Absolutt. Oi. Jeg tror ikke hun er så sur. Nei. Neida. Ja, lille mor. Får du gå ut der? Ja, fyll ferd. Der, ja. Nei, men flott. Det er veldig fint når hun kunne komme her og komme seg siste biten. Så er det lettere for oss å holde med selskap, og så er det litt liv rundt henne. Det er nok ganske trasig å sitte på denne veterinærklinikken. Ja, så må du spise masse mat, og så må du gå masse fint på do. Ja, det er sånn bra, ikke? Åh, deilig. Spiser han levende. Mens Tanya holder et øye med keiser Tamarinen, og Helene endelig har fått damfroskene tilbake der de hører hjemme, er Monica klar for å hjelpe minigrisen med grisungene. Hvis det skulle trenges.